Okay, Stanek, you have scored 7 goals so far in the season. How happy are you with that? Yeah, of course. 7 goals is good. I say maybe before 2 weeks I don't have 6 goals. I not go home. Is my father today. You have 2 goals today. I have a look you home. Okay. It's fantastic. Everybody here is happy. People, yeah, it's good. The fans. Yeah, it's very good today. Yeah, I think our team played very well today. It's fantastic work. Okay, and one thing about the weather, the snow. How do you like that? This is incredible for me. Big changes for me. Now is Czech Republic 25-30, sun hot, very hot. It's nice, nice change for me. Okay, thank you. Thank you, bye bye. Bye bye. Da så vi her som steg over Sandnes etter at Thiel har slått Brann og 2 nye mål av Ondrasek i dag. Hvor fornøyd er du med Thiel sin nye spiss? Jo, i dag er vi fornøyd med å vinne og ta 3 poeng og 2 scoring av Kobra og Snøstorm og alt på Alfheim. Så i dag har vi opplevd alt og er kjempepositiv på alt som har skjedd. Men det mange lurer på, det er vel om Thiel kommer til å sikre seg i Kobra? Ja, det er det. Nå har vi nå frem til 15. juli med å bestemme oss. Uansett så har vi leieavtale frem til 15. august. Og nå blir det jo først og fremst sportslig apparatet som må gjøre en vurdering på om hvorvidt vi ønsker å ha med han videre eller ikke. Så det blir i hovedsak en sportslig vurdering videre. Hvordan ligger han med den økonomiske siden da? Blir han en dyrspiller? På den økonomiske siden så har vi god kontroll på den saken. Vi har en avtale med den tjekkiske klubben og vi har god kontroll i forhold til det som er inn og ut og likviditet i sommer, så i hovedsak så er det først og fremst en sportslig vurdering som må gjøres. Ok, litt å være her i dag. Jeg hørte et par brandspillere som klager på at det snøvær og kaldt og sånn. Hva har du å si om den saken? Ja, hvis du skal holde på å klage så mye, så kommer du ikke langt i fotballen. Så, sånn er det, 28. mai. Det snødde godt i dag, fin snøstorm, og det var litt spesielt, men likevel veldig bra. Vi kom oss godt i mål med det. Ok, takk skal du ha.